Da ønsker vi velkommen til årets siste møte i pressens faglige utvalg. Vi har i dag 9 saker til full behandling som går på stream, og så har vi 2 lukka saker. Vi tar en liten presentasjonsrunde før vi starter behandlingen. Vi har noen habilitetssaker først, så jeg skal lede de 3 første sakene. Det er Ellen Opphaug og er nestleder i utvalget. Jobber til daglig som journalist i Fredrikstad Blad og er oppnevnt for journalistene. Nina? Ja, Nina Fjellheim, rektor på Humanistskolen og representerer allmennheten. Stein Bjøntegård, jeg er nyhetssjef i NRK, oppnevnt for redaktørene. Frode Hansen, ansvarlig redaktør i Dagbladet, er oppnevnt for redaktørene. Øyvind Kvalnes, professor Handelshøyskolen BI, oppnevnt for allmennheten. Tormod Utne, rådgiver i sekretariatet. Arild Kveldstad, også rådgiver i sekretariatet. Gunnar Kagge, oppnevnt av journalistene og jobber i Aftenposten. Ingrid Rosendorf Joyce, generalsekretær i Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn, oppnevnt fra allmennheten. Og Elin Floberg-Jorgen, generalsekretær i Pressforbundet. Og så har vi med 2 fra sekretariatet på Teams, det er Trude Hansen og Mathias Fedler. Takk. Da er den første saken vi skal behandle i dag, 2.21.23, Egil Heinert mot TV 2. Og der er det Tormod Utne som skal lese forslag til uttalelse. TV 2 publiserte i juli, august og september 2023 flere artikler og TV-program som handlet om videodømming VAR. Og klager viste til flere publiseringer som belyste tidsbruk i VAR-situasjoner, diskusjon om fordeler og ulemper ved VAR, tiltak fra Norges fotballforbund om å forbedre ordningen, samt drøfting av den 7 minutter lange VAR-pausen i kampen mellom Odd og Vålerenga. Egil Heinert klagde på at TV 2 ikke opplyste om at det finnes en økonomisk binding mellom kanalen og VAR-produksjonen. Klager viste til at TV 2 har avtale med Fotballmedia AS om å levere TV-bilder til VAR-dømming, og derfor har økonomisk motiv for å beholde VAR-systemet. Ifølge klager anslås prisen for VAR-produksjonen til ca. 15 millioner kroner. Klager anførte at en upartisk dekning av VAR er viktig for norsk fotball, og pekte på flere tilfeller der TV 2s medarbeidere var positive til ordningen, uten at det ble opplyst om avtalen. I tillegg anførte klager at PFU burde vurdere om redaktøren i et slikt tilfelle sto uavhengig av økonomisk påvirkning, om det forelå en binding og interessekonflikt som er i strid med presseetikken, samt om kommersielle interesser fikk øve innflytelse på journalistisk virksomhet til TV 2. TV 2 avviste brudd på god presseskikk og anførte at redaksjonen har lang erfaring med å drive nyhetsjournalistikk uavhengig av hvilke sportsrettigheter mediehuset har. TV 2 pekte på at det er et klart organisatorisk skille mellom sportsredaksjonen og den kommersielle virksomheten. Å produsere TV-bilder til VAR lå ifølge TV 2 som en betingelse for rettighetsavtalen. Og TV 2 har ifølge kanalen ingen påvirkning på avviklingen av kampene og bruken av VAR-systemet. På samme måte har fotballen ingen påvirkning på hvordan TV 2 dekker kampene. Kanalen avviste at noen av TV 2s medarbeidere har noen form for bindinger til VAR. TV 2 avviste at de har kommersielle interesser i VAR, og anførte at det for deres del var en direkte kostnad som måtte dekkes inn, som alle andre kostnader og forpliktelser i avtalen med Fotballmedia. Pressens faglige utvalg minner om at den ansvarlige redaktør plikter å verne om redaksjonens produksjon av fri og uavhengig journalistikk, jamfør Vær varsom-plakatens 2.1. Redaktøren skal opptre fritt og uavhengig overfor personer som av økonomiske eller andre grunner vil øve innflytelse på det redaksjonelle innholdet. I dette tilfellet er bakgrunnen at TV 2 har kjøpt rettigheter til å vise norsk toppfotball, der leveranse av VAR-bilder er en del av avtalen. PFU kan derfor ikke se at det dreier seg om et ønske fra eksterne om å styre journalistisk innhold. Vær varsom-plakatens 2.8 sier at kommersielle interesser ikke skal ha innflytelse på redaksjonell virksomhet. PFU kan ikke se at produksjon av bilder til videodømming i de påklagede artiklene og sendingene er av en slik kategori.
Utvalget kan se at VAR-pauser i fotballkamper potensielt kan ha en kommersiell verdi for reklamesendinger. Det er likevel vanskelig å se at det foreligger dobbeltroller, verv, oppdrag eller bindinger som fører til en interessekonflikt i de påklagede artiklene av TV-sendingen, jamfør Vær varsom-plakatens 2.2. Det presseetisk mest relevante i dette tilfellet er etter utvalgets syn om det er vist tilstrekkelig åpenhet om bakenforliggende forhold som kan være relevante for publikums oppfatning av det journalistiske innholdet, jamfør Vær varsom-plakatens 2.3. Det er allment kjent at TV 2 har rettigheter til å sende norsk toppfotball. At avtalen med Fotball Media AS inneholder et krav om å levere bilder til videodømming, er etter utvalgets syn ikke av en slik karakter at det må opplyses om hver gang videodømming omtales redaksjonelt. Utvalget merker seg at det i tilsvarsrunden fra partene er vist til publikasjoner som belyser både negative og positive sider ved videodømming i norsk fotball. Og PFU finner ikke at de påklagede publiseringene er i strid med god presseskikk. Mye TV-sendt toppidrett er rettighetsbelagt. Det vesentlige i presseetisk forstand er at mediene følger Vær varsom-plakatens bestemmelser om uavhengighet og integritet i sin dekning. På generelt grunnlag vil PFU oppfordre mediene til å være så åpne som mulig om bakenforliggende forhold. I dette tilfellet finner ikke utvalget at TV 2 har trådt over en etisk grense ved å ikke opplyse om at VAR-bildene stammet fra TV 2s produksjon. TV 2 har ikke brukt god presseskikk. Da fyrer vi løs diskusjonen rundt dekning av VAR. Eivind, deretter Frode. Ja, jeg synes dette er en interessant klage som setter søkelys på mulig samrøret mellom redaksjonelle og kommersielle interesser. Jeg tror det er, blant de som følger fotball, så tror jeg ikke det er en forventning om at TV 2 leverer kritisk journalistikk om norsk fotball, fordi det er de er kommersielle partnere, Norges Fotballforbund og TV 2. Jeg synes det er interessant det som klager påpeker om både VAR slik som det fungerer nå, og slik som det kan komme til å fungere senere. At dette er pekt ut som en gullgruve for mediene på lengre sikt internasjonalt. Så TV 2 har en interesse i at dette systemet består. Og det skal bli spennende å følge utviklingen videre. Jeg har litt sånn fornemmelse av at denne klagen kommer, jeg skal si, litt for tidlig. Jeg tror ikke det er foreliggende presseetisk brudd så langt, men det er verdt å følge med på kritisk den mulige samrøret det kan være mellom kommersielle og redaksjonelle interesser innen fotball. Så jeg tror jeg skal være foreløpig. Takk, Eivind. Da er det Frode og så Nina. Ja, altså det sentrale for meg også i den saken her er jo 2.3, altså om det er vist tilstrekkelig åpenhet om bakenforliggende forhold. Jeg synes det er i min bok så er det en god uttalelse vi har her. Det er godt kjent at TV 2 har rettighetene, og jeg er enig i at avtalekrav om å levere bilder til VAR ikke er noe TV 2 må opplyse om hver gang. Men i dekningen av VAR hos TV 2, dette er jo litt interessant å se på, og altså artiklene og innslagene som også trekkes frem i saken, så viser jo det at TV 2 dekker alle sider av VAR-diskusjonen. Det er jo et umfintlig tema i fotball-Norge. Det er harde fronter. Jeg vil spesielt trekke frem kommentaren til Mina Finstad Berg, som er veldig god, altså som diskuterer både for og mot VAR. Så også dette med at TV 2 har en interesse, ja, de har en kommersiell interesse, men det viktige for meg i hvert fall er jo at det er et organisatorisk skille mellom den kommersielle delen og den redaksjonelle delen, og ut fra det jeg kan lese også i saksdokumentene, så er det et klart organisatorisk skille mellom sportsredaksjonen og den kommersielle virksomheten, og det er avgjørende for meg. Er det Nina, og så Gunnar er det til?
Ja, jeg synes også det er en interessant sak. Jeg er litt enig med Øyvind at det kanskje er en litt sånn tidlig, tidlig sak også, og at dette, kan, dette blir spennende å følge med på fremover. Jeg synes det er vanskelig å si, altså fordi det er så lang vei fra at de har en viss interesse i var, og hvordan det eventuelt kan utnyttes kommersielt senere, og til det at det skal opplyses om det hver gang de snakker om var på TV 2, blir for mye å legge på medien, at dette hver gang det skal være en diskusjon om var, så skal de si at de leverer TV-bilder til var. Samtidig så tenker jeg at TV 2 står seg på å være veldig åpen på, jeg visste ikke det da, men det burde jo vært naturlig, så det med jeg leser skjønte jeg, ja det er jo selvfølgelig sånn det er, men jeg hadde jo ikke tenkt på det før. Og jeg tror det er nyttig for mediene å være enda mer åpne om hvilke bindinger de har til ulike aktører generelt, sånn at man tolker hele dekningen inn i det, uten at det behøver å være et pressetisk brug, at ikke de merker hver enkelt sak på, som dreier seg om en sak som de kan ha en eller annen interesse i på et senere tidspunkt. Så tror jeg det vil på en måte øke tilliten hos publikum. Jeg synes det er en god uttalelse sånn som vi skriver det nå, og jeg mener at vi ikke pålegger mediene for strenge krav på merking. Det tror jeg er viktig. Det kommer jo til et punkt hvor liksom, hvis alt skal merkes, så blir det ingenting merking igjen. Da er det ikke noe hjelp for de som ser på, fordi at da skal man liksom alltid liksom sikre seg og så bare sette på masse ting under der som ikke er så relevant for oss å vite. Så det er også en fallgruve på andre siden, så ja til mye åpenhet, men det må være alltid en relevans i det. Man skal være tydelig på når det er behov for å vite det. Så ser jeg også ut fra hva som er vedlagt, at det er en viss balanse i dekningen, både pro et kontra på var. Selv om jeg også kan skjønne at man tenker at den er mer positiv enn negativ, da, ikke sant? Særlig sett i lyset av hvordan debatten har vært om det, hvor det har vært veldig sterke fronter på nei til var-siden, ikke så mange på den positive siden. Så skjønner jeg det, men jeg synes vi manøvrerer godt i uttalelsen sånn som den står nå. Jeg synes det er krevende å skulle mene at noen av de i hvert fall som kommer opp nå burde felles da, men det betyr jo ikke at enhver diskusjon rundt var ikke, at det ikke trengs å opplyses om. Og det er jo også viktig å se på at det kan jo komme diskusjoner og innslag fra TV 2 senere hvor det er behov for å ha den informasjonen med seg for å vurdere innholdet. Nina, Gunnar? Ja, det meste er sagt, og dette er jo interessant å få klage rundt ting som har med de utrolig kostbare rettighetene å gjøre. Som Øyvind sa, han forventer ikke at TV 2 er overveiende kritisk til norsk fotball, fordi at de har en så stor interesse av det. Det kan jo reise problemer, og betyr i hvert fall at det bør være større åpenhet rundt disse avtalene. Men jeg tror også sånn, det er jo i denne kommentaren Frode nevnte, er det jo nevnt forpliktelsen til å levere varbilder. Jeg tror ikke det er veldig nyttig informasjon for publikum. Altså det gir meg ikke mye mer, så ville det vært veldig forstyrrende om de skulle fortelle om det ved enhver varanledning. Så jeg synes ikke det er et brudd, men jeg skulle ønske meg større åpenhet og, om disse avtalene, fordi at det er en så viktig del av mediehusenes økonomi, at det åpenbart kan reise problemer når det gjelder kapittel 2. Takk, Gunnar. Da kan vi jo kort komme inn på med det at det vil jo bli noen endringer knyttet til akkurat denne åpenheten fra 1. januar. For de som ikke har fått med seg det, så har jo styret i Presseforbundet vedtatt endringer i varsomplakaten som sier at man skal vise åpenhet om avtaler. Og da vil også PFU få verktøy til å få innsyn i den type avtaler som vi ikke har i dag. Så det var en saksopplysning på det. Det neste på talerlista da, det er Stein. Ja. Jeg er enig i at dette ikke er et brudd, men jeg er også enig i at det ikke er fullt så uproblematisk som TV 2 vil ha det til i sitt tilsvar her. Jeg kan absolutt se for meg tilfeller hvor det hadde vært helt nødvendig for TV 2 å opplyse om denne avtalen. Så slik sett så er dette et greit varsko til TV 2, men det er ikke i nærheten av et brudd. Jeg tror jeg nøyer meg med det. I dette tilfellet så er det ikke det.
Jeg er så vidt enig i mye av det som har vært sagt. Enig i konklusjonen om at det ikke er et brudd, men jeg tenker at det er fint at åpenheten skal styrkes, og at det også kommer i de endringene som du refererte til, Ellen. For det er mye penger, og hvis, altså, det kan godt hende at mange ting er helt åpenbart for de som er hardcore og følger dette, men for veldig mange så tror jeg ikke det er, så har man ikke den samme informasjonen. Og åpenhet er, tenker jeg, er det gode, men jeg tenker nok som Stein at man kan ikke, altså, i dette tilfellet så er man godt unna et brudd. Men å være helt tydelig på at journalistikken og den kommersielle delen er adskilt, det er viktig. Tror jeg gir meg det. Ja, da har vi vært rundt. Da gjenstår det bare meg. Det er vel ikke noen tvil om hvor utvalget lander hen i denne saken. Jeg er helt enig. Jeg synes det har vært sagt veldig mye bra rundt bordet som belyser godt tematikken. Jeg synes det er et godt forslag til uttalelse også, som på en måte skiller godt hva som på en måte kan være de potensielle utfordringene i andre tilfeller enn de konkrete vi står overfor her. Og ikke minst også som både Øyvind og flere har vært inne på, dette med de fremtidige konsekvensene og de fremtidige utfordringene knyttet til dette med varepauser og reklameinntekter osv. Vi skal jo forholde oss til det som er innklaget her, og jeg er enig i at ingen av de rammes av verken dette med bindinger eller at det var påkrevd å opplyse om det i disse tilfellene. Så er det som flere helt enig i, som flere har sagt, det er bra med åpenhet, og så er spørsmålet om man, vi skal jo ikke si hvordan man skal gjøre det, vi vet jo at andre for eksempel har disclaimere, har ting liggende ute på nettsidene sine for eksempel, ikke sant? Hvor man utviser åpenhet, men at det skal være påkrevd med merking av hver enkelt publisering, det mener jeg også er helt riktig at vi ikke feller på. Så da har utvalget samlet kommet til at, og ikke etter samlet vurdering, men alle er enige i at TV 2 ikke har brutt god presseskikk.